Slottet ville finne den beste bueskytteren og arrangerte en konkurranse. Hver ridder skulle skyte på blinken fem ganger. Den som vant fem ganger, fikk maksimum antall poeng. Hvor mange poeng fikk han? La oss regne det ut. Vi ganger enerne. Fem ganger fem er lik 25. Vi setter to i minnet over tierne og fem under enerne. Så ganger vi tierne. Fem ganger tre er lik 15. Nå må vi legge til toeren vi satte i minnet. 15 pluss to er lik 17. Vi setter én i minnet over hundrerne, og syv under tierne. Så ganger vi hundrerne. Fem ganger én er lik fem. Vi må nå legge til eneren vi satte i minnet. Fem pluss én er lik seks. Vi setter seks under hundrerne. Vi har funnet ut at den beste bueskytteren fikk 675 poeng.